Går du på film? Kan du smile til kamera?
to the oligate. Han satte på meg før, han. Nei, det gått bra. Kan ikke de sitte der kjedere som hjemme? Det ikke så varme av denne jakka. Du har den på deg når han skal kjøre hjem? Mm. De der, dere var veldig fine. Ja, det var veldig fine. Nye senga di. Sammenklare dette her da.